God dag, god dag, frøken. God dag. Jeg skulle gjerne få lov å handle litt, jeg. Nei, du mener shoppe? Ja, vær så god. Å, mener jeg shoppe? Ja, jeg gjør kanskje det, ja. Nei, du skjønner, min kone skal få litt lørdagsfri i dag, så jeg skulle gå ut og gjøre litt innkjøp, jeg da. Ja. Har en hel liste her som jeg... Skinnfri torskerang. Har de det? Ja, da, det finner de der borte i hyllen. Ja, det er. Jaha. Også vakuumpakket høytrykspresset okserull. Ja, det finner de i kjøledisken der borte. Ja, er ikke dette en kolonialforretning da, med ekspedering og sånn? Nei, dette er et supermarked, det med selvbetjening. Ja, altså, de tar bare en av de trillevognene der borte, og så forsyner de dem selv. Vær så god. Ja, mener de da at jeg skal ta den barnevogna der og så trille rundt, da? De legger bare varene opp i kurven, da, forstår de. Jaha. Gjør jeg. Men de da? Skal de bare sitte der, de da? Sånn at kunden kan få anledning til å yte service på forretningen. Og når de er ferdig, så... Er det kryssord de holder på med der, de da? Nei, takk. Skal jeg hjelpe dem? Nei, takk. Nei. Og når de er ferdig, så kan de bare komme hit og betale. Ja, så de orker å ta imot det, da, så. Ja, ja. Hvor skal jeg kjøre hen når jeg skal ha noe så underutviklet som en pose med poteter? Ja, hva slags poteter skal de ha, da? Hva slags? Ja, vi har mandelpoteter, ringrikspoteter, pimpernell og cashpink. Ja, men jeg hadde tenkt at det er alminnelige poteter, sånn som man legger ned i vannet, vet du. Og så koker vannet opp, og så hadde vi tenkt å spise middag med poteter, da. Jeg forstår det, altså. Men flytt dem da, mennesket, ser de ikke at jeg er med egg? Hva er de med? Med egg. Med egg, da. Og vi med egg har forkjørsrett. I all verdens rike, hva var det den mannen mente med dette her, da? Står jeg stille og rolig, altså, ser ikke jeg med egg? Jeg skal ha en pose med salt, men jeg må kanskje ha med meg Geiger-teller for å finne frem til det, hva? Sitter du ikke der så tafatt som en uåpnet rekeboks? Hvor finner jeg saltet hen? Serebås i blikkesker finner de rundt hjørnet til venstre. Alminnelig koksalt, andre hylle til høyre. Og grovt salt fører vi ikke her. Nei, oppriktig talt, jeg har ikke tenkt å være med i noen rebusløp her. Hvor vil jeg lungemos og selters hen? Lungemosen ligger i frysedisken, og seltersen står i andre gondol til høyre. Står seltersen i gondol? Ja. Hvor står jeg henne i forhold til Markusplassen da?